Vi har vært veldig opptatt av å levere en butikk som treffer på kundebehov og deres ønsker, og så kundeinnsikt har vært helt sentralt. Den gamle butikken vi hadde var bitteliten, veldig usynlig. Nå så kan vi vise fram de produktene våre på en helt ny måte og være mer tilgjengelig for alle folk som er ute. Det jeg og mitt team ønsker er at vi skal kunne gi dere fantastiske kundeopplevelser. Vi skal kunne stå på og gjøre alt vi kan for å ta avdekke deres behov. Det er klart det er spesielle tider nå om dagen med koronapandemien. Vi er ekstremt nøye med å følge myndighetenes retningslinjer i forhold til dette med å holde avstand og ta hensyn til hverandre. Og det gjenspeiler seg også i de tiltakene som vi gjør i butikken. Denne butikken den kommer til å tilby egentlig alt fra hele Telias produktunivers.